til Underfall var med sina lösning, så jag får ändra det som säger att det är ett drittmål, det snur som en reform och allmän lösning. Men jag vill också säga att det snur sig om en reform, en arbetsmarknadsreform, till något som är olyssningar. Det är mer än lässättning, det är en flera hundra sig. Det är en sättning och alla sättningsmål som vakte ans, alla sägs. Arbeidet med å fremje en rimelig arbeidsmarknad snur seg en stor mål huggpor. Hvem huggpor har vi med mennesker, med det samfunnet, med det arbeidsmarknaden? Hva snur det selvfølgelig om? Vi har en folk som har brek. Men breket det sjuka, det en byrda. Hvis også om huggporen, det en som for, men det som at jeg legger opp til det ikke en byrda. Men vi skulle kanske hjälpa dem med det. Det som man gör det är så bort upp i 4 mål. Jag har inte så först. Det första målet som är lätt som har 2 tors är det vittbart pensionister. Och jag har inte spurs med fram. Man tar så kan det snurra sig om till det läsare universitet. Det är inte så att det kostar mycket med det något som helst. Men det snurrar sig faktiskt med tekniska bröten. Men det var inte pengarna var så med alltså det som var snö som får pengarna till för att sen uppbacken som gör. Nästa vecka som alla tror man 60 om dag per en vecka sjuka. Märk nu att han har fast i andan om hoppor. Det är något som man 60 vill se där. Sjuk det som har en sjuka eller personer inte bara för sjuka penning och så bara släppa det med frätt. Men det är att systemet för att läsa samråd. Och jag tror att stor brötning man vet inte, det är inte som är fällt upp. Man får inte 20 där på länk, men så är man faktiskt släppt på fjäll. Och den är laglig att hemma till att det är tyvärr några fas som inte som är upp och som är med till att ha samråd. Att om så är en person inte løgtingið som samverðar så gjør loven heimel til at citera lovene om personens løgting eller vidvirkende fremmedsuttje samarbeidet nødjan kan allmannstående ta til om å stekke en veiting samarbeidet hese lov. Her jeg vil si faktisk fremsteg, det kan være simpelthen kontroversielt, men det snur seg om folk vil bruk, og kanskje er det at det kan bruk for et litt skump, og legge 18-20 for vi kan gjøre så det er ikke slett av fjall at nå. Men så er det også noe etter man gjør, vi tar til mennesker utenfor skyklings. Vi tar frivillige, det skal ikke miste tilknyttet til arbeidsmarkedet, at hvis det er sykefravær kan ha store personer ærmere for det einstaka, det er så rent menneskeslige, arbeidslige, fortsalige, ja langt sykefraværen jo større vant for at sykefraværen misser tilknyttet til arbeidsmarkedet. Det är det som är det snörs omväxning. Det är man ska vara väldigt tillknytt. Det kan vara att det är fritt, det är bara direkt. Men vi måste ju inte den här samband med arbetsmarknaden. Och så är det så att jag spelar om what's in it for me. För det flyttar i alla lägen av snön. Vi tar en dag, vi kör det på en länk. Så ständer uppskotinum att ofta det flyttar i alla lägen också det är ökta omsidning eller uppgångs omstående. Jag ska vara till att det är stans som har lagt på omsidningen. Så att samma uppgör i vägningen till slutja var 1020 melda 1830 med 505 var 20 melda längre än 30. Men det står ju till uppgör med att tala personer till 30 så talar man om alla 600 personer. Något var en stor part av dessa skuld till samråd. Och det ser fram att läsa uppskotinum så ständer törst första sidan. Och så tror jag att det är det som är över. När det är högt efter innehållen så talar man om inhämtan av vattnet, vittgöra sig vattnet har samrådet till atlan och finns att han upp. Röda så arbetsgivare vattnet och möjlighet till arbetsgivaren samhällslag om arbeidsfremjandi tiltøk. Att det är det snur som hoppor. Det är snur som är hopporsbröting och att det är ju en bröting och hopporsbröting där det kommer till det allmänna eller där det kommer till arbetsmarknaden. Och så där var tre som läxmål med hållsökers, lov om allmänna försök. Så hade underförrådet det som var allt från tull.
Det var noen teori som man kan vise til personer, det synes til uppskotinum personer blir ensamme for sykkelskiltet mot barna, 5% av drepene oppe med mannen, personer 25 år eldre, og ikke bare som man ikke for sykkelskiltet mot barna, for 50% og så videre og så videre. Det er snus om det er så oppfattet som er. Men at det er særlig for dem, da vi leser det, der finnes noe fravik. En av dem, så er det til personen 18-4 skyklingen. Grad 9, stikk 4, i særlig for dem, og best å ta en person med flere enn 2 bøtner eller oppladet, kan allmannstøyen ta til avtrum at personer er avmerket 3 år skal for høyre veiting. Stikk 5, om personer er djupteknisk særlig til opplegget, det som er det som fagkrenner som tenker seg av. Nu har vi så noe tog etter. Men nå er det bare endelig-lovene. Men jeg kan holde fast ved begynnelsen. Sitatet som vakte hans. Arbeidet å finne vinnelige arbeidskrafter snuse i stedet om hoppor. Og hvis vi så leser noe som man vil kjøre for oss, og hvis vi bare tar hattepunktene, så stender det gratter 1, for at endene av det, 4 bygger avlaget arbeidsløse og syker og hjelp og virkningsvenner, 2, faststander statsfolk og arbeidsmarknaden som er vant for å være oppsett årsak av minket arbeidsforholdet, og 3, rekrutterer til glede personer som stander utenfor arbeidsmarknaden og årsak av minket arbeidsforholdet. Det er så jeg skal angre det, det kan være en brøk, men det skal ikke være noe føring, men det vil ikke hjelpe deg. Og det er nok så nekk for jeg tenker til. Men det er så overløst. Jeg kan ikke lade være vi, ta i les etter oppskapet, at samarbeidet disse skipene ved skipene The Matrix, filmen som kjente flere milliarder. Så det er sånn som en skipan. En skipan som er bygd av en huksan. Og vi tar de gamle skipene, så hvis vi koker det ned til smalere, så snur det seg øyene en lakna vattan som sier hva personen ikke kan gjøre. Til tar vi det bygd disse skipene oppa. Hva personen ikke kan gjøre. Og til for det så kan penger, til er det bare noe som man setter opp, gjør så vel, her er forsøkerloven, eller her er lov, her får så penger og til til. Gjør så vel. Så jeg vil så tenke å holde fast i sin matrix. Skjøttingen har satt i en stål, her er sosialrådgjører som skal lytgjøre, menn skal lytgjøre, og til det så kommer det nyse som får personer en opphatt. Han vil, hvis jeg tenker etter matrix, han vil plukke opp i matrix. Skipen vil gå med noen bygd og skreive forsøket. Det er skjøttingen slipper ikke ut av skipen, det er om det så vilja det eller ikke. Og jeg har et uttørsel dømme som jeg tror jeg leser her fremme. Det er en person som er veldig underbegrevet og som vi bor seg spiller man kan slippe arbeid. Og her er det som alt bygger på å sitere. Eisen med armastående viser at høyresregler er at tar folk i under endreoppbygging, så eier vi kommer ikke av et arbeid etter at oppbyggelsene, men skal legge alle orsker i oppbyggelsene, så er det beste å slutte fast. Det er nødreglens armastående. Han legger ikke alle til skyttlings eller personen. Det er at vel. At det er bortsett av andre mennesker på det høyresregler, at tar folk i under andre skipen, at vi ikke har noe arbeid, at skyttlingen skal være fast i skipene, det skal være fast i matrixene, så er sosialistiske hoksan kommer styre borgerne her, økle i Norge, ikke skal si man vilja eller arbeid, men her på noe arbeid fra seg, økle. Vi bortsett av andre mennesker på det høyresregler, at tar folk i under andre skipen, skulle ikke være med fra seg arbeid, at folk i arbeidsarbeid skulle ikke fastles i skipene, det skulle ikke være fast i matrixene, men frelset at einstaklige borgerne er fast, til mennesker er ikke lykke, men vi er ikke lykke tryggende mennesker for samfunnet. Takk for det, jeg får meg.